I Norge har vi en lang og stolt tradisjon for fiskeri. Lenge gikk det fint at alle fisket det de trengte og det de ville. Men etter hvert ble fiskemetodene rett og slett for effektive. På 70- og 80-tallet var flere fiskebestander nær kollaps på grunn av overfiske. Derfor ble det nødvendig å innføre kvotering for å begrense hvor mye hvert enkelt fartøy fikk lov til å fiske. Selv om kvotesystemet ble innført, så man prøvd å bevare et prinsipp innenfor norsk fiskeripolitikk. At fiskeri skal bidra til arbeidsplasser og et levende kystsamfunn. Men utviklingen de siste årene har utfordret dette prinsippet. Fiskekvotene samles på færre og færre båter, og disse fartøyene blir bare større og større. Først var det bra å redusere antall båter slik at hver fisker kunne få stor nok kvote til å leve av det de tjente. Men nå kjøpes alle kvotene opp av de med de største fartøyene til enorme summer, mens ungdom langs kysten ikke får muligheten til å kjøpe sin egen. Større båter unngår å levere fangsten sin på det nærmeste fiskemottaket, og drar heller til de store havnene, enten i Norge eller i utlandet. Kvotene samles derfor i noen få store havner, og fiskemottak i mindre kystsamfunn legges ned. Fiskeri er en viktig næring for Norge, men vi må gjøre det på en måte som opprettholder fiskebestanden og tar vare på de små kystsamfunnene som er avhengige av den.